I løpet av skoleåret så skal elever som gjennomfører ungdomsbedrift gjennomføre 6 minimumsoppgaver. Det er opp til deg som er lærer å bestemme hvilke andre arbeidsoppgaver elevene skal gjøre. Og det henger sammen med hvilket programfag du har koblet opp til ungdomsbedrift, og hvilke fellesfag som er involvert. Oppgave nummer 1. Elevene skal registrere ungdomsbedriften. Elevene registrerer bedriften på ue.no i Ungt Entreprenørskap sin database. Når de gjør dette, får de sin egen bedriftens side. Underveis i registreringen rutes de videre til Altinn, hvor de fullfører registreringen. Når de har gjennomført registreringen, vil de motta sitt unike organisasjonsnummer fra Brønnøysundregistrene. Oppgave 2. Elevene skal registrere sin mentor. Alle ungdomsbedrifter skal ha en mentor, og det er opp til elevene selv å finne en mentor. Du som lærer kan sette dette på agendaen når dere jobber med nettverksbygging. Elevene registrerer mentor på bedriftens side i vår database, og dette kan de gjøre når som helst i løpet av skoleåret. Oppgave nummer 3. Elevene skal utforme en forretningsplan eller en forretningsmodell. Lærer bestemmer formen på dette. Det kan være en skriftlig forretningsplan, som for eksempel er innlevering i norsk. Det kan være en muntlig presentasjon. Det kan være et videoopptak. Eller du kan be elevene om å fylle ut en forretningsmodell, en såkalt canvas. Dette trenger ikke å registreres på bedriftens side. Den fjerde oppgaven elevene skal gjøre er å presentere produktet eller bedriften sin for eksterne. Eksterne kan være ansatte på skolen, foresatte, kunder, lokale bedrifter, ansatte i kommunen eller andre i lokalsamfunnet. Dette trenger elevene heller ikke å registrere på bedriftens side. Oppgave nummer 5. Elevene skal føre regnskap fortløpende gjennom skoleåret. Dette er fordi de selv skal ha oversikt og kontroll over inntekter og utgifter, og for at du som lærer skal følge med på at elevene følger det økonomiske rammeverket som er satt av skattemyndighetene. I tillegg skal elevene ha en revisor. Dette trenger ikke å være en ekte revisor, men skal være en voksenperson som har økonomikompetanse. Revisors jobb vil skje på slutten av skoleåret, når revisor skal gå gjennom årsregnskapet og godkjenne dette. Oppgave nummer 6 er å skrive årsrapport. Årsrapporten består av 2 deler, årsberetning, som er tekst, og et årsregnskap. Årsrapporten skal lastes opp sammen med revisjonsberetning på bedriftens side i vår database. Dette gjør elevene mot slutten av skoleåret og i god tid før skolen slutter. Når elevene har gjort dette, vil hver enkelt elev motta en attest som forteller at eleven har deltatt i ungdomsbedrift gjennom et helt skoleår.